Her er klamplapp, og derfor jeg forteller deg hva du kan vi. En sport som vi er. Sonic gram. For det første, så kan du gjøre heitar. For det neste, så kan du gjøre heitar. For det tredje, så kan du gjøre heitar. Og for det freaking fjorda, kan du gjøre heitar. Og for det freaking fetta, kan du gjøre heitar. Nu vi er ikke lykka nekk, nu har jeg drutt evne. Nu vi er hon. Sonic. Som de sutja, så var det sinna måned til at nu kunne vi gjøre noe annet ved henne. Ja, ta første til å kunne gjøre ved henne, men hun vi er så nekk, er heita. Oh yeah. Så hvis du vil doa alle striksene, så skal du være om en bonus og kjøpe denne sport. Men jeg ikke har gjort video til YouTube, jeg har gjort 2 videoer mest, bare han og sommersallen, og her er et link til det øyne, og her er et link til det øyne. Ja, og... ikke etter,